Who's the fairest, av Shani. Dette er en litt tøff reportasje som bare har trent freestyle siden juni i fjor. De har allerede konkurrert et par ganger, og hun bare synes at freestyle er en kreativ utfordring. Og synes at det er så gøy at hun bare har tatt tak. Og det er jeg applaudert for. Vær så god. Line og Lilla. Nei, Ine og Lilla.